Dette er jo veldig gøy. Nå har vi jobbet med dette prosjektet i et godt år. Tatt inn voksne dampfrosk, og de har lagt egg som har utviklet etter rumpetroll. Og småfrosk, så har vi hatt de i dyreparken over vinteren. Og det er egentlig for at det er større sannsynlighet for at de skal klare seg. Så dette er jo utrolig gøy, for det er noe vi har jobbet for lenge. Og det er like mange frosk som vi skal sette ut i dag, som det er i voksne frosk i naturen fra før. Så vi håper jo at dette er et skritt i riktig retning for å redde denne arten. Fem frosk i denne boksen her. Noen av de største froskene fra i fjor. De har vært og koset seg i dyreparken og fått godt med mat. Så nå skal de være ganske robuste og klare seg godt, forhåpentligvis. Badevann, 20,3. 20,3, ja. Det er ikke verst. Det er jo perfekt. Utmerket. Så da er det nok så lik temperaturen som de hadde de andre. Ja, det er 2-3 tideler forskjell, så det er jo helt perfekt. Nå er det jo veldig spennende selvfølgelig med å se hvordan det går med de. Håper at de får en fin sommer her, at det er mange som overlever.